Yes, folkens. Det er trått om dagen. Veldig trått. Det har sikkert vært 10-12 turer ute etter abboren, men han er ikke veldig bitevillig. Men det har blitt noen få, så jeg legger ut en video, vet du. Så, for nå har det vært lenge siden igjen, så se her da. Ikke all verden, men det er der litt. Vi ses vi i et vann. Nær deg, tenker jeg. Plutselig! Her satt den. Her satt den igjen. Å, den er fin. Oi, oi, oi! Åh, den er så nydelig, folkens! Åh, den kjennes fin ut! Oi, oi, åh, den kjennes fin ut! Ah, ja, den er lagt. Oi, oi, oi! Den er vakker! Den er vakker! Åh, oi, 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 ikke vær med oppe i båten den da! Ja da! Ja da! 990 gram, det er så nær i kiloen! Ja da! Åh, oh, det var godt! Åh, oh, dæven, det var lenge siden! Det var mange kaste! Åh, oh, oh, det var deilig å kjenne fisk! Oi, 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 vakke store karen, men det var en abbor! Åh, oh, nå er jeg glad for alle abborre i par! Åh, oh, ja da! Der var vi inn! Åh, deilig! Det er så nydelig! Hva har vi her? Det er sint i hvert fall! Ja, den var fin! Den var fin! Ja da! Ja da! Nydelig! Her satt den på Rune! Åh, nydelig jobber! Herlig, se på den! Åh, ho, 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 ho! Vakkert! Her tok hun! Nydelig! Åh, så deilig den hadde biter! Ja da! Det er spent! Hvor er hoven? Der er hoven. Åh, den er fin! Den er fin! Åh, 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 åh! Se den, se den! Ja da! Nydelig! 38 centimeter. Nydelig fisk, altså. Herlig! Og møddigger igjen, altså. Det er en nydelig ting. Ja!